Hi alle sammen, hello everyone. Today we will talk about making plans in Norway. 10 useful phrases for sharing your availability in Norwegian. If you want to meet, make an appointment or hang out with someone in Norway, you must be able to express your availability in Norwegian. This will allow you to communicate your preferred meeting times and dates more effectively and avoid confusion and misunderstandings. In our discussion today, we will explain 10 different ways to share your availability in Norwegian, ranging from simple phrases to more specific timeframes. Using these phrases, you can easily express your schedule and availability and find a time that works for everyone. So whether you're a tourist, a student, or business professional, these phrases will help you to share your availability in Norwegian like a pro. Jeg ledig hele uken. Jeg ledig hele uken. Jeg ledig hele uken. I'm available all week. Hva med torsdag formiddag? Hva med torsdag formiddag? Hva med torsdag formiddag? How about Thursday morning? La oss møtes neste tirsdag klokka to. La oss møtes neste tirsdag klokka to. La oss møtes neste tirsdag klokka to. Let's meet next Tuesday at 2 p.m. Jeg opptatt frem til klokka fem I dag. Jeg opptatt frem til klokka fem I dag. Jeg opptatt frem til klokka fem I dag. I'm busy until 5 p.m. today. Jeg ledig på fredag ettermiddag. Jeg ledig på fredag ettermiddag. Jeg ledig på fredag ettermiddag. I'm available on Friday afternoon. Hva med å møtes neste uke I stedet? Hva med å møtes neste uke I stedet? Hva med å møtes neste uke I stedet? How about meeting next week instead? Jeg har tid til å møtes I dag mellom klokka to og klokka fire. Jeg har tid til å møtes I dag mellom klokka to og klokka fire. Jeg har tid til å møtes I dag mellom klokka to og klokka fire. I have time to meet today between 2 p.m. and 4 p.m. Jeg kan ikke møte deg før klokka 11 I dag. Jeg kan ikke møte deg før klokka 11 I dag. Jeg kan ikke møte deg før klokka 11 I dag. I can't meet you until 11 a.m. today. Kan vi sette opp et møte neste uke I stedet? Kan vi sette opp et møte neste uke I stedet? Kan vi sette opp et møte neste uke I stedet? Can we schedule a meeting for next week instead? Jeg kan møte deg etter klokka fire på fredag. Jeg kan møte deg etter klokka fire på fredag. Jeg kan møte deg etter klokka fire på fredag. I can meet you after 4 p.m. on Friday. Sharing your availability in Norwegian is an important skill, especially if you plan to meet or hang out with someone in Norway. Using the phrases in our discussion today, you can easily communicate your schedule and availability and find a time that works for everyone. So the next time you need to schedule a meeting or appointment, try using some of these phrases.
to communicate your availability in Norwegian effectively. Good luck and happy scheduling. Do you want to learn more Norwegian? We are now offering a free Norwegian trial class. Sign up for a free trial class by going to our website nlsnorwegian.no, nlsnorwegian.no.